Eller på Nintendo tenkte over at folk kom til å gjøre det når de laget etter det her der. Tukas. Ja, du lurer på om Nintendo... Skremte jeg om her nå? The gifts. The gifts. The gifts from the DJ Sluffs. Ok. Vi kan endre på en hotkin forresten. Det er litt tungvint med alt, og så er det aldri... Ja, skulle jeg egentlig ikke si det når du... Kan du bare sette numpad 1 pluss 2, liksom, så har du on-off der. Ja. Med... Ja. This has the power to gjøre mye rart, skulle du si. Ja, as always. Vi har... Hæ? The start record, eller? Ja. Damn it, I'm working with amateurs here. Har vi kjørt intro, da? Ja, ja. Ja, ja. Hva er det du driver med nå, da? Nei, ordne på ting. Ja, skål i 40 minutter. Gå inn og starte episode på nytt, da. 20 ace! Ace, faktisk. 20 ace. Fy faen, det er mye. Sjukt nytt, da, jo. Drit.no. Det tror jeg ikke er nettsiden jeg har lyst til å gå. Nei, ikke. En, oi. Prompt, hva faen da? Det vet jeg at det eksisterer i hvert fall. Du vil ha numstjerna. Shutu.com. Den brukes ikke så jævlig mye. Ja, sant. Ja, men vi skal ta en multiplikasjonsoppgave. Nei, nei. Du får ikke lov, Rasmus. Da dukker Game Boy Advance opp mens du gjør det. Det kan jeg leve med. Ok, nei, men faen, vi starter litt dumme episoden, eller? Reset. No go. Nei, da, no go. Ja, vi starter det. Ok, vi er i gang med. Det her er skralt helt til å ordne seg, eller blir verre. Jeg heter Skalk. Jeg tar det på min kappe. Ja. Skalk kappa. Damn right you do. Ja, Adrian, gjør det da. Å, jeg skal ikke åpne den da. Ja, bare gå, ok. Nei, der er faen meg chess, jeg kommer til å bøffe nå. Tish. Design for an iron shield. Bøffe. Kult. Men kan jeg gi noe til noen andre? Mm-hmm. Jeg frykker også å plukke opp noe. Okay, kan vi ta en tutorial på det? Hvis vi trykker select før vi kommer inn på Game Advance-en, og går inn på items. Da kan man droppe ting. Hvis man kan velge noe, så kan man droppe. Ok. Eller destroy. Hvem er det som er Taylor? Det var meg, tror jeg. Ja, det tror jeg. Plukk opp den her, da. Ok. Men det er Blacksmith som burde ha det der, ser jeg. Ja, fuck, det var det. Okay. Da må du droppe, da. Oh my god! Hvem som Blacksmith? Hvor gjør jeg det? Jeg er Blacksmith. Hva var det? Ok, hva var du? Hva er du av? Jeg er Taylor, jeg. Nei, Merchant, mener jeg. Ja, det stemmer. Du er Taylor. Var det Iron Shield du ga meg? Hva som helst? Ja, design for en Iron Shield, ja. Drop. Sånn, ja, ok. Det var rart, da, at Iron Shield på menyen der blir kalt... Jævlig mye items, eller? Det var jo ikke et skjold, det var jo design for et skjold. Jo, men, ja. Og stod det bare Iron Shield, etter altså? Ja. Ja, i menyen min stod det bare Iron Shield, men det var bildet av en scroll, da. Henda, jo. Jeg synes det er jævlig fucked at vi tar det opp i fucking kart, da. Det er jo et stort, tomt, åpent område, liksom. Ja, jeg skjønner ikke, siden Petter er jo et ordentlig kart. Oi, ja, det er sant. Å, flere, yes. Nei, vi må ha mere. Der, ja. Fuck, ok, ha det. Ikke gjør det der, da. Ha det. Nå! Sånn er det, ok. Dickbags. Hva er tingene borte, jo? Ja, ok. Bruker man, hva er det ikke gjør det borte? Gufsitt. Bertil har litt mindre helse enn Max akkurat nå. Enn oss. Takk for å være noen. Gypsy! Thunder! It's your own fault, motherfucker! Mega fault, da. Nei, jo. Jeg liker den aggressive kastningen, men... Så er jeg sint, da, nå. Ja. Det er noen som har en ledig command-slot. Jeg er sjuk. Som, skal se... Ja, fordi Petter skal ikke caste spill, så jeg kan jo droppe Thunder til deg og din. Ja, men jeg skal ikke plukke opp nå. Det skal ikke, nei. Choose. Wah! Rasmus, har du lyst på... Nei, for du har heal. Jeg har stoppet meg full, skal vi si. Fire og heal, du. Skal ikke jeg bare droppe Thunder til deg, så har du Fire og Thunder, da, så kan jeg ha heal-greien på. Hva er det her? Fotball! Jeg fant Stone of Thunder. Hva gjør det? Fuck. Ja, nå er det to Stone of Thunder. Må gå for å gå. Ok, men jeg skifter meg fort, da. Da kan jeg gjerne ta tilbake igjen, det sender den, da.
Hva kan jeg bytte mellom dem på denne tidspunktet? Bättre grek. Da har jeg litt jobb å gjøre inn på den dumme menyen min her. Ja, nå kan resten av oss bare fortsette å gå. Okay. Nei, men sen jeg skal droppe en ting. Ja, det sant. Ja, men da dropper jeg Thunder nå. Item management the game. Ja. Jeg tror jeg blir litt kjappere når vi brenner oss på det, tvert. Ja, jeg bruker ikke Thunder enda. Jeg lurer på hva life gjør da. Er det liksom total heal? Men litt, Odin er litt skadet. Så life er det han. Og så flytter du på deg! Ass! Pro-stress, by the way. Dere kan trykke L for å togle igjennom. Går vi tilbake ikke heal han? Fordi life, jeg lurer på om life healer hvis man er død. Det er, ja, det er revive. Ja. Cure er healing. Ja. Har vi humøret på familien her? Ja? Det er relationshipet. Ja, det er mer som nøytralt, det er noe som er. Men går ikke an å finne ut hvorfor jeg har kart og ingen andre? Kan jeg ha noe med family trade din da? Siden jeg lager klær, så... Det er jævlig så... rart hvordan Odin sin er helt hvit, for så vidt. Ja. Vi hadde jo kunnet prøvd å gi Gameboyen en restart. Ja, men han har anna info inn i sin hvite skjerm, han. What the hell? Jeg har slitt med helsa, og jeg blir blokka. Fuck. Ja, du har masse annen info inn på her. Ja, han får info om helsa til fjennene og sånn. Sikker for at Odin ikke har valgt radar, tipper jeg. Jo da. Skal jeg sjekke? Ja. Gå inn på Gameboy. Da... B, og så trykker radar. Radar. Du trykker radar, ja. Ja, jeg har prøvd å trykke litt på andre ting, ja, og sånn på radaren min, men... Men jeg har jo et kryss da, som dere ser. Det har du. Og jeg har sånn, jeg kan skje noen sånne rombegreier, så vi har kanskje litt sånn forskjellige... Ja, vi har straight up forskjellige ting. Men har ikke noe med forskjellige items? Er det noen som har map, for eksempel? Noen som har... Share, liksom deler vi alt? Men det som er jævlig kult her nå er at vi ser jo faktisk skjermene til hverandre, altså alle sammen kan jo benytte seg av kartet til Petter. Ja, ja, selvfølgelig. Det er jo dritkult. Ja. Ja, jeg ser kistene. Faktisk. Ja, og hva er det egentlig jeg ser da? Det er krysset mitt. Det måler sånn det faktiske målet vi skal til. Kanskje. Så det er sånn innebygde traits som de forskjellige karakterene har da. Loves. Det er for sent. Det er en tailor item, vil jeg tro. Hvem er det som er tailoren igjen? Jo, det er bedre det. Ja. Dropper greit her. Jeg tror vi må vende oss på å ikke drive, vi må vende oss på å se på Gameboy-greiene, eller noen ikke vent på den som driver opp menyen av den lyset, men vi skal droppe noe til hverandre. Ja. Plume of Phoenix Down. Åja, det er nice. Take it. Da er det det jeg mistet. Take it. Jeg har noe visst på. Design for noe visst. Skal vi gå an til å gå videre? Det var det X-en, det. Det var ikke sånn, men jeg så også en rombegreie der, så da skjer jeg liksom mer inn i det. Ja, nei, jeg fant en sånn spill for Phoenix Down-greie. Det hjelper det eksen her. I tillegg til den tingen du fant. Ikke noe her? Så den nei, som du ser var den ene tingen, men den her ser var den andre tingen. Ja, tenker jeg. We has to go. Rugga rugga flow. Rug the ruggy rig. Skal vi se, kanskje følge med på kartet til Petter? Ja, skal vi se. Oi, er, en... tror, skal, ja, er vi ferdig med? Har vi kikket på alle månene? Jeg tror det. Var det ikke godt her? Jo, det er her vi kommer fra. Ja. Men så vi skal enda litt lenger ned, også til høyre. Til venstre. Vi har ikke vært oppi her. Ja. Har ikke det? Nei. Nei, det vet vi ikke. Der står det noe av å hoppe. Men da har vi ikke vært ned. Altså, vi ikke har vært her. Men det var en blind vei hvis vi går nedover her. Så kanskje det er noe nedover. Bunch of rainbow grapes. Almost not rainbow grape heads, jeg tror ikke. Men, kom. Wow. Kom. Hæ? Kom. Hvorfor det? Fordi vi er vei nedover, som er blindvei, liksom. Hæ? Ja. Chest. Det må bare skje om det er igjen, heller. Nei. Is it chest? No chest. Nei, ok. Nei, sånn, det ville ha visst det som enten mitt eller radaren sitt. Ah, ja. Vi skulle tro det, faktisk. Ja, ja, fint å sjekke, da, så vet vi det her, neste. Ja, vi fakta sjekker neste. Chest, du, ja. Det må bli bra. Her, her kommer vi oss inn. Flott. Det er en vei tilbake. Ah! Lik at en sånn bær bare snur plutselig. Kom, ja, sånn er det da. Når dere springer fortere enn meg, så er det sånn går det. Ja. Sånn. Da skal vi nedover til der vi startet, så til høyre. Høyre, gitt.
Nei. Det har vært feil. Enda lenger tilbake. Eller kan jeg springe bak Petter og dytte på ham? Ja, ok. Det er din hjelp, men. Noen andre kan ta den da, det greit det. Jeg går skikkelig mer. Du så ikke at du klag meg. Fuck you guys. Herregud, Petter. I hate you guys. Oh, ja. En annen død må stå oppe der. Må to sikre på? Yes. Ja, Rasmus bruker våre big brains. It takes two to make a bridge go down. Fantastisk. Ja, sikkert greit at du tok med den. Kan du bare kaste Odin opp her? Ja, det synes jeg. Så ikke det er mulig. Bertil tar opp her denne igjen her. Ja, vi gikk ut av levelen vi, ja. Stemmer det her. Ja, return, takk. Alle fjernene er respawn. Alt spawner nå igjen. Men da får vi bare mer items, mer XP. Og less time. Ja, ja. Men sånn er livet. That is life. Men når vi trykker på knappen, kanskje det åpner seg bort der? Hos knapp? Den knappen til... Ja, til å få brua, da. Nå ser vi at det er døra her som vi åpner og reset, altså... Ja, nå har jeg switchet om, nå har jeg kartet. Ja, jeg har det samme som jeg hadde. Det er så rart, så vi får forskjellige rommer. Hva mener du, du kanskje har rombekartet mitt nå? Jo, nei, du har det samme som du hadde, ja. Adrian, du kast fra chalicen. Og så plukker jeg den opp. Nei, jeg tror det er fast. Nei, ok, ok. Så rart. Skal bare se om det hadde noe med hvem som hadde kartet, men ok. En X opp til høyre. Den eneste som faktisk kan vise på streamen hva som vises på skjermen sin, har det samme som sist. Ja. Er det noe gjennom trærne? Nei, det er ikke kiste til høyre. Vi har en path som vi ikke har gått på her, ser jeg nå. Vi har masse kryss til høyre. Path? Åh, ser jeg det? Som er med kart, vet du? Nedover først da, bare av... Åh, kolt! Får vi earth eller noe sånt? Earth, wind and fire! Crossfire! Hvor er han da? Ja. Her er jeg. Crossfire! Burning bright with pure desire. Crossfire! Får ikke nå, jeg. Oh shit, hva er det? Wind. Ok, så grønne winden. Vi må finne oss down. Ah, shortcut. Tilbake. Det er Dark Souls, er det her. Kanskje Bloodborne også, jeg guess. Crossfire, ja. Fan fancy, ja. Dark Souls of... Skal vi oppover her? From... Fuck, there is... Nei, det er ikke. What? Var det et kryss på det? Opp her. Her, ja. Oh! En fin, da. Hva faen er jeg nå? Dette var jo max cool. Jeg har penger, faktisk. Gims. I got money! Ok. Så det... Men var det i kiste, eller var det... Hei? Nei, det var en fiende, den jaksen. Ja, ok, så er det fiende, da. Apparently. Det var en artefakt, det. Det var en artefakt, ja. This is a blind way. Vi ser hva gjør artefakten. Vi kan dukke noe ikke opp på mennene dine, jeg tror. Over artefakten, nei. Var det du som plukket med den? Ja, tror jeg. Nei. Hvem var det som plukket med seg den, da? Var det meg, kanskje? Jeg tror det var meg, altså. Kanskje meg, jeg vet det. Treasures! Altså, jeg ser ut som en sånn jente som spiller tennis. Ja, den handler på Treasures. Silver Spectacles. Gudene vet hva som skjer, kanskje jeg får tatt i bruken senere. Altså, jeg ser ut som en sånn tennis-jente. En sånn kjørt og tennis-racket, liksom. Ja, ja, det gjør det faktisk. Litt verst, ja. Nei, altså... Oi, den cutscenes, det er sikkert noe som ser rett på trusa i, faktisk. Oi. Ja, det er... ok. Det sier du fra nå? Så Odin vil kikke på trusa av dem i, altså? Hvis 12 viewer går tilbake. Plutselig så bare får vi sånn 20 viewers. Trus? Var det noen som sa trus? Ja, noen som sa sur trus. Får han til å gå opp her, nei. Nope, ikke følger kartet. Oda fokuserer inn trus. Hold high, vulnerable to cold. Åja, sånn her, vi får se fiende weakness og sånn her. Ja. Det er kult, da. Bare late som at vi ikke har vært her før, da. Look around. Gikk det at det går over her? Nei. What? Why? Max stupid. Kjempebra. Stone of Life. Hva gjør det? Det er hjemmelive spill. Ok. Oi, det er bra at du går bortover her, faktisk. Yes. Den brua der skulle jo egentlig tilse at det ikke kan være der, men... Kind of. Tisk, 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 tisk.
Skal se. Nå har jeg fått en chat der, men den ut og scroller jo ikke. Ja, ja. Jeg har aldri spilt noen Final Fantasy-spill. Det er jo greit det, Vegard. Det er på tide å gjøre det, Adrian. Det har aldri gjerne, faktisk. Jeg tror ikke, jeg har aldri spilt noen Final Fantasy heller før det her, faktisk. Skal vi åpne inn? Ja, vi må gjøre det, Nei, har ikke det, Rasmus. Ah, Jesus Christ! Jeg sitter fast! Rasmus, kan du drikke på meg? Gjør mitt beste. Bare hyggelig. Jeg er på dør! Godt å høre at vi satte skris på. I did. Ja, ja. Da får vi i hvert fall brukt løs. You have a responsibility when you're carrying the chalice, my friend. You can't just run off like nothing happened. Kan vi slutte å bevege på oss? To sekunder. Da får jeg gjenoppleve dere, Bjørn. Det gikk ut. Hva faen gjør life, da? Nei, kanskje jeg ikke hadde valgt life. Skark. Det er det. Ja, nice. Så da er jeg åpnet deg, men... Skal vi samle oss i en pile og kjøre det hvis flere hadde mistet livet, eller sant? Det er bare jeg som har mistet livet. Du som har okay. Igjen. Alright. All good. Jeg ordner meg en drink, jeg føler bare videre, ok? Ja, så bare sette deg selv på, bare trykk select. Åja, jeg gjør det også. Så tar jeg meg en slurk. Speedy Gonzales, Mix Max. Jeg kan kanskje sette på kart, da. Mix Max med ri. Så. Det er bra at vi gjorde det rett før det kom masse inn i listen. Åh. Åja, ok. Nei, Rossos burde jo egentlig være dem som springer fremst og gjør mye damage ettersom det er på en måte... Ja, Odin får bære jævla kjævelsen da. Ja, vel. Jeg bare vet ikke om den don't pick anything up. Oi, tell me. Involvere den nye greia. Ja vel, da får jeg gjøre det igjen da, det gryte. Dragon's Whisker. Han er på Treasures også. Nei, jeg hadde vært det faktisk gjerne. Vi går ikke noe til å se hva noen kan gjøre, da. Du bare har den her nå. Tror vi må sjekke det når vi kommer til by og sånt her, altså. Ja. Nå er alle på sånn game. Ja. Jeg har krokken her, da. Odin. Hæ? Destroy the crook. Nei, men jeg kan ikke plukke opp ting. Jeg vet ikke om jeg kan... Nei, faen, det stemmer. Ok, hva gjør egentlig dette her? Er det sånn at det forsterker en eller annen type... Ja, det lurte jeg av på, egentlig. Hva er all veldig det ryken der? The gig. What's the gig? What's the gig with the gig? Men hvor skal vi igjen da? Oppover. Nå ser jeg ikke kartet lenger siden Adrian driver tullet. Oi, her skjer det i hvert fall ting. Enemies! Rasmus! Jeg føler jeg klarer å ta ganske mye damage, egentlig. Blizzard! Hvor masse strength er det, har dere? Odin! Åh, ja. Litt skummelt er det greia med at vi kan sette oss selv på... ja, på sånn at du henger med automatisk. Moving pocket. Sånn, da er det sånn, hæ, han er sikkert på sånn at han henger med automatisk, og så går det og så bare henger igjen. Ja, nå er Odin gjort det. Ok. Ja, jeg har gjort det. Jeg skulle bare sjekke om jeg fant, på en måte, noe sånn her... Men hvor skal vi nå egentlig? Har vi bord overalt? Nei. Det har ikke vært noen her i stedet. Nei, jeg trodde vi gikk i sirkel. Vi går her også til høyre. Vi går til høyre først. Ja, opp her da. Det er den til venstre. Åh, det er en kiste bare. Jo, men det er ikke en kiste opp igjen. Jo, det er en kiste. Ja, det var veldig det den da, faktisk. Jo, det er en kiste her da, selv om det ikke var på noen av kartene deres. Eller var det til deg, Odin? Det er fulgt med. Ja. Fordi når jeg, når jeg først følger meg ned på deg, så er det sånn... Vi har et annet punkt, så vi kan gå... Jeg tror vi kan gå nedover før vi går opp hit, da. Hvorfor ned? Det er et enda sånn litt dead... Ok. Det er høyre her, har vi. Vet ikke hvor vi kom fra? Nei. Jo, du er. Ja, det er bare andre som du er. Ok. Prompelomp. Men ja, da får vi oss til vind, tror jeg. Det virker som vind var litt sjeldent. Skal jeg ta den her? Nei, vi bare fortsetter uten. Hva står det her da? Extreme danger. Cooper. Tror vi går til yes. Cooper House først, ja. Ok. Extreme danger. Danger! Cooper! Stranger danger. Karavaner. Her kommer vi, ja. Bare tromper rett inn i stuen, så... Åh,
Oh, nice place. Mind if I shit on your table? Det hadde vært Legend of Zelda, da har vi bare gått og knust alle krokene og gått ut igjen. Hatt! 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 Det er så bra, da. Ja, det er nice. Yes, that's okay. Good. Sagt det viktig. Fuck you and your house. Rødige vegger. Idiots. Når han bygger et hus, så har han ikke tak engang, liksom. Så når det regner, så bare, fuck. Extreme danger, da. Ja, let's go. Trust that end of level. Ooh, ooh, my god. I think it is the boss time. Det er Asparagus. Vegard lurer på å sjekke. Oi, der er den til deg. Mange sier at den er den. Ja, det er sjueren jeg har. Ofte han er sin som den største beste. Hvis du går inn på sånn britiske gaming-sider på Facebook, og så ser du hva er best av 28-9, da blir det faen av manslaughter din bare, ass. Ja. Ingen er enig. Oi! Ah, den var rå, da. It is a giant enemy crab. Attack its weak points for massive damage. Hva er weak points? Det er dik? Skjønner som noen som har prøvd det før. Men, vi tar den battlen i neste episode, ikke? Alright, crab episode, next. Crab episode. Åh, det blir crabs!